8 Cool Tricks der framme. 8 Cool Tricks på jakt etter sin 8. strake seier. Her inne i den siste svingen med T-Chloe Diggly Day på utsiden. I ryggen sitter 7 Quick Step O. Klart langrep 9 Seaweed. Har med seg 5 Mega Classic. Deretter innvendig 4 Sankt Rafael Decoy. 9 Seaweed setter fart ut mot oppløpet. Forsøker via fjerde gjør 5 Mega Classic, men det 8 Cool Tricks. 8 Cool Tricks der framme. Stikker til seg en lengde og vel så det. 8 Cool Tricks, han tar sin 8. strake. Frode Hamre og Cool Tricks. Og Juven, Cool Tricks foran 7 Quick Step O 10. Chloe Degley Day.